Leipzig avlyst. Det var veldig synd. Jeg hadde jo både gledet meg og gruet meg til dette her. Jeg hadde gruet meg til å dra til Leipzig fordi jeg ikke snakker tysk. Men det er også grunnen til at jeg hadde gledet meg, fordi det ble sagt at jeg skulle få en tolk. Og det å lese med tolk, det hadde jo vært en ny og annerledes erfaring. Jeg skulle altså ned og presentere denne boken, som er da en oversettelse av Jesus. Denne boken, som heter 'Det du ikke vet om Vilde'. På tysk så heter den da 'Løgn smaker som knekkebrød'. Så jeg var også veldig spent på hvordan den tittelen fungerer. Og så var det en ting til jeg var spent på. Det er at dette var langlesing, så jeg skulle også lese for barn i opptil 3 kvarter av gangen, tror jeg. Og det var jeg også veldig spent på, å se hvordan tyske barn klarer å sitte stille i så lang tid. Men altså, ja, jeg håper det blir en sjanse til. Det var synd. En annen gang så skal jeg dra til Leipzig.